Hva syns du til Tamilspråket? Hei dere, og hjertelig velkommen til en helt ny stream her på kanal. I dag spiller jeg Thank you.
Hei folkens, velkommen til en ny video. Vi har fått link til et land i Svelvik. Bare følg med på Fargus sin kanal, eller min, eller en som heter Elias. Han er en ganske bra streamer. Han har facecam da, så hvis dere vil se ansiktet og sånt, og bra spilling, så går vi til hans kanal. Og da blir det musestatuen. Og navnet på denne ligger i navnet på videoen. Musestatuen. Vi kan lande opp. Bare... Er det en prologa på samme YouTube-kanal som det er på PlayStation? Vi kan gå inn på din kanal. Og så se. Og så kan du legge i navnet mitt hvis de kan gå over til meg, så trykker du bare her. Rediger. Og her kan du da endre til deg. Og så skriv bare PS. Det har blitt mye bråk etter hvert, folkens. Ja, men, for det er ganske tidlig i dag. Men neste gang, hva vil dere... Jeg skal vandre opp her, kanskje. Hva vil dere? Skal jeg ha 6 eller 12 timer stream? Skriv i kommentarfeltet. Jeg har nå... Jeg skal i hvert fall nå ha stream til noen kontakt. Hva var det du sa på? Men folkens, se. Hvis jeg nå gjør sånn. Ja, og så er det sånn. Hvor er det sånn? Da er det da mye. Det er bare 10 år. Vi skal prøve å finne ut av e-posten, så jeg skal ikke være no-skin så veldig lenge. Jeg kjører creative, og kanskje solo igjen. Jo, nå! Vi har vært det beste bakgrunnet. Det blir solo igjen etterpå, folkens. Nei, trio. Kanskje trio. Har du tatt på is? Nei, det er dessert som har. Yeah.
Og jeg skal i provinsbudsjell, så trenger jeg stort pris på mer abonner. Jeg kommer til å gjøre 20 spesial når jeg får 20. Hva skjer om du spilte en game av denne her før? Hæ? Nå blir det. Holy shit! Ja, nesten sånn. Jeg trodde at Kent ville bli. Jeg kom til å få det. Jeg fikk kjell av deg. Ja, det gjorde jeg. Vi skal gå rundt på det lille og dele. Kan du se på Zoom-en min? Kan du se på min? Det der er faktisk nesten litt skjønt. Jeg trenger seere, og så bare holder du. Kan du se på min? Jeg vil se deg begge to. Se, en. Nei! Her, hvorfor fikk jeg bare med meg? Det sto at jeg fikk to. Ikke ta det personlig, men små barn, ikke lærer dem. Vel, er du veldig bra? Er du veldig bra?
Hæ? Nei, det var Bo som gjorde sånn. Nå Bo. I Dagbladet, ja. Jeg fikk nesten på en lille løsning. Det var en god en måte. Hvor mange ser du som gjør det? Ti? Ti? Hva har du? Er det ti som får se på filmen? Det er ikke ti som får se på filmen. Nei! Ingen ser på filmen, men jeg har ti abonnenter. Og jeg er nesten 20 på filmen. Jeg vet ikke om det er så, men jeg vil legge meg så. Og der løper jeg. Hvilken damer? Vinger. Hva vinger? Kan du gå inn til min spil? Har du sett min i øynene nå? Okay. Good diamond.
Nå fikk jeg bra sterk nå. Den er jo døden sterk. Hallo? Hei. Kristoffer? Hallo? Ja, ok. Ok. Du vet Jonas og Håkon, de var på YouTube. Jeg dør, men jeg vet ikke hva jeg gjør, jeg. Jeg døde. Å, hvor er våpen da? Hva er det våpen her? Hva er det?
Ja. Ok. Nå ble det spray her. Våpen. Vent, ta det. Jeg kunne løpe her. Nei. Oh no. Si,
Ja. Det er jo mye som skjuter der. Nei. Hvor er han, men? Oh my god, oh my god. Hva brak noe sykt der? Thank you.
Ja. Vi kan ta oss på Jumbalive, og så... Vi kan ta tro, vi kan ta tro. Ja, jeg tar oss på båten. Men kan du gå inn på streamen? Streaming? Streaming, eller direkte sender du meg på streamen. På YouTube? Ja, men jeg hører ingenting, Jeg hører ingenting, det er for mye bra. Ok, jeg går på direkte sending nå. Thank you.